Jeg har jævlig mye egentlig skulle ha forklart før denne videoen her, men det ikke så jævla mye tid å forklare på. Jeg vet ikke om du ser meg en gang, men det har akkurat spontant blitt bestemt at nei, faen, jeg må på Losna en tur. Losna isbane. Men for å gjøre en lang historie kort, så har vel de fleste her sett E36 318 Turbo. Nydelig, perfekte, helt herlige. Vel, det har seg sånn da, at forrige helg, altså dagen før det var Losna for første gang, så skrev jeg og Knut Erik bare, nei, husker vi festa fangeren, de gjorde ikke det på video, dessverre ikke det på video, så vi festa fangeren, vi starta opp bilen, fylte på olje, fylte på kjølevæske, tetta vasslekkasje, tetta bensinlekkasje gjorde vi, for at alt skulle være klart til lørdagen forrige helg for å kjøre på Losna. Så kjører vi oss med en liten tur ned på 13 og tenker vi skal fylle bensin og ja, det går som faen, bilen har gått som aldri før, vet du, nå var det, å fy faen, den gikk så bra. Og så var jeg på tur opp til verste, og så snurret jeg i undergangen ned på 13. Da gikk jeg bare på 3 sylindre. Ja vel, tenkte jeg. Så kjørte jeg nedover, skulle bare snu. Da kom det en helvetes klakkelyd, det var akkurat som at det var et metalldeksel eller et eller annet som lå og bare klirret meg som. Og så gikk jeg plutselig på 2 sylindre på tur opp bakken der. Nå skjønte jeg at nå er dette her på tur til å ta kvelden. Så jeg bare håpet at det kom til å funke opp på verste, og så fikk vi plukket fra innan og gjort et eller annet så vi fikk brukt den på Losna. Men vi rakk ikke å komme mer enn kanskje 150 meter. Da sa det PANG! Og der sto bilen. Så det vil si at jeg har ikke noe bevis, men saken er den at motoren på 318 på E36-en, den er totalt havareros, så den står med ventiløftere i huggu og alle stand. Altså, det er ikke noe rett til den bil. Men, kompensasjon. Det var ikke lenge etter at jeg la ut, for jeg la ut alt det her på My Story på Snapchat, så de som har meg på Snapchat, de så at det her gikk til helvete med bilen. At Christian Mungo på Snapchat. Men da, en kompis av meg tok kontakt når han så alt dette her og skrev at jeg vet om en bil som kanskje kan erstatte den E36-en. Og jeg bare, Nei, jeg visste om en kollega da som skulle selge unna en bil som han hadde hatt en stund, bare sånn for å kvitte seg med den egentlig. Han skulle vel i utgangspunktet ha 6000 for denne bilen. Ja, jeg skulle ha hatt en bil da, tenkte jeg. Eller jeg har jo mange biler da, men jeg skulle ha hatt en bil som funket på, som jeg kunne bruke litt sånn som jeg ville. And long behold, her sitter vi i en E39 520 diesel, som har nå erstattet den E36-en. Ja. Dere skal få en ørliten sånn liten timelapse, eller sånn liten sånn der cinematic view av bilen før du ser bilen her på Losna isbane. Det har jeg ikke gjort noen ting med, den eneste jeg har gjort. Jeg fikk den bilen her forrige helg, og når jeg kom hjem til helg fra jobb nå på torsdagen, så hadde jeg så omgangssjuka at jeg hadde faktisk ikke planer om å lage den eneste videoen av denne helgen her. Nå er det 2 eller 3 uker siden jeg lagde videoen sist. Men i dag er egentlig dagen som jeg begynner å bli litt frisk av. Jeg har bare helvedet vondt i bringa, for jeg har kastet opp i endinga. Så alle musklene mine i hele bringa er bare helt ødelagt. Men så da er dagen i dag, så blir det en Losna isbanetur med denne her E39-en her, som du får se straks. Jeg skal veit, og jeg skal sitte på med en 206 med ispigg og litt ekstra hest. Jeg har med GoPro-kamera og forhåpentligvis sugekoppfeste som sitter på E36-en. Og bringa mi er vond. Så får vi se hva dagen bringer. Nå vet jeg i hvert fall det. Det er flere nyheter som jeg ikke har fortalt om. R32 GTR-en har kommet til verste. Den står på verste. Det blir antageligvis ikke denne videoen her. Kanskje jeg får det til på slutten her. Hvis du bare følger med hele videoen, gir den en tommel opp, kommenterer, abonnerer, så ser du kanskje på slutten av videoen en R32 GTR som står siden av min uferdige R33. Bilen her er altså en 520 diesel, faen og mørkt det skal være da. Det er en 520 diesel E39 2002 modell faktisk.
I mye bedre stand enn det jeg hadde trodd når jeg kjøpte bilen, og for dem som må følge meg på Snap, så har dere sett at det jo egentlig dekk som har betalt mesteparten av denne bilen her. Fordi jeg la ut på Snap når jeg fikk det tilbudet om denne bilen her, og skrev at, vet du hva, innsamlingsaksjon til ny bil etter at E36 døde. Så jeg tror jeg fikk nesten 3000 kroner på Vips til å finansiere den bilen her, så jeg betalte litt selv. Men hadde det ikke vært for at folk hadde vipset meg penger på Vips, så hadde jeg antagelig ikke hatt råd til å kjøpe den bilen jeg gjorde, på grunn av at det var slutten av måneden og det begynte å bli trangt med penger og før lønning og greier. Så tusen hjertelig takk for alle som vipset penger. Jeg har sagt at jeg sa over på Meister at alle som vipset meg penger for den bilen her, kommer jeg til å skrive navnet på en eller annen stand på bilen. Det kommer jeg også til å gjøre. Jeg kommer antagelig til å bruke sprittusj i bakruta og skrive i hvert fall de topp 40 kanskje, eller i hvert fall fra, jeg tror det meste var 600 kroner, og noen på 500, så i hvert fall de der fra toppen og så ned til kanskje en 10-15 kroner, for det var ufattelig mange som vipsa 1, 2 og 3 kroner og sånn. Om jeg får plass og dalt i bakruta, det vet jeg ikke, men jeg skal i hvert fall ta de absolutt topp som donerte, eller som ga penger for at jeg skulle få kjøpt denne bilen her. Så vi får se hvordan det går. Det er i hvert fall en... Og så er det meg å filme når det går folk forbi. Det er i hvert fall en ufattelig god bil, og problemet med det her er at jeg tror den bilen her er såpass god stand at jeg har ikke lyst til å herje inn i hjel. Fordi det er ikke noe feil med den, egentlig. Det eneste er hardekoblinga under her, som jeg må bytte. Den koster 500 kroner på skruvatt. Hardekoblinga, den sånn gummimuffe som sitter mellom girkassa og mellomakslingen. Vinduet på høyre siden foran går ikke ned, men det vet jeg at jeg har prøvd den, og vindusheisen går opp og ned. Det er bare ruta som har løsnet fra heisen. Og bakdøra bak gikk ikke lås, men den tror jeg bare er frosig, for den har funket sånn innimellom at. Utenom det så er det ikke noe feil med. Gått 230 000, manuelt, 136 hesting. Går som en klokke. Pen, egentlig ikke så pen, men jeg har tenkt å... Jeg har planer om å gjøre noe med utseendet på den, for den er jævla stygg i lakken. Og hvis du så panseret var ødelagt frem på venyra der, så er det min skyld. Det var det jeg som klarte å kjøre inn i et lastebiltilhengere drag, som jeg bare ikke så, eller et eller annet. Men uansett så skal vi prøve denne bilen her på lossen i dag, og så får vi håpe det blir noen bra bilder, footage fra det her. Og så, ja, vi får se. Hvis du liker videoen, så lik den, kommenter den, og gjør akkurat det du vil, så finner vi ut hva vi gjør med denne bilen her i senere tid. Det var bedre her nå enn det var på forrige andre bane i hvert fall. Kom igjen, kjør da! Funker ikke godt deg, Mercedesen! Åja, han var ikke så vid i nabana, nei. Jævla vondt for å kjøre en sund, egentlig. Ja, den er så bra, ja. Ja, nei, det er hardekoblinga da, som klanker så inn i helvete, men. Åja. Den var jo ikke herpa. Nei, den er jævla god. Thank you.
var, fy faen, helt blaut I panna. Det var runde 1. Bilen oppfører seg merkelig, merkelig bra, faktisk. Jeg tok den ganske hardt, synes jeg, men ikke sånn overveldende. Men det jo så meningsløst glatt, altså det går ikke an å satse noe selv. Det får jævla bra fart, sånn 140 på langstrekka. Men så begynner svinga natt, og da må du liksom bare ligge der og ba, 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 ba. Det ikke sånn supergøy. Det har vært jævla fett med piggfritt. Nei, med piggfritt, hører du. Med... Jeg har piggdekk. Jeg har faktisk Nokian hakka 8 piggdekk på bilen. Men det har vært jævla rått med... Det hadde vært jævlig rått med ispigg. Det hadde vært jævlig kult. Men det var det ikke noe da.
Jeg, oi, se på han da, stel seg godt da. Ja. Neste gang må man bli Audi da, kanskje? Ja, først det. 4-hjulstrekk, oi. Ser du noe duell? Å nei. Faen, hva var det før oss da? Helvete allikevel, faen. Max ratt ut da, egentlig. Ja. Takk skal du ha. Nå klarer vi her da. Ja da. Nesten. Sær? Ja. Faen, da er det ikke det, da. Det vet du. Må bare ligge 50, vet du, hele strekken på det. Veldig enkelt, ja. Ja. Det var ikke det, da banen er enn andre. Ja. Jeg var med nesten på den andre banen en gang, men det var mange lekkere stutte svinger. Ja. Men det er mye kvassere svingen i enden på langstreka der enn det er. Ja, litt bedre å dritte seg ut. Oi, ja. Oi. Nei, her er det glatt. Snørland. Å nei. Jeg vil da faen ikke kjøre meg fast, i hvert fall. Nei, da, Meschen skal faen ikke foran meg nå, da. Ikke aktuelt. Ikke etter å ta Quattro-bilene dette der, nei. Må kjøre pent her da, sikkert. Han eiler, eller han har tilfra der. Ja, nei, ja. Oi. Å, fy faen. Å, nei, jeg trodde du. Å, fy faen, jeg trodde han gikk ut på han, nei. Fy faen. Ikke koke den, ikke bruke noe all verdens med diesel. Jeg har kjørt over... Ja, jeg har kjørt. Han bruker nok litt mer på bilene nå. Ja. Det er nok ikke så rart. Oi. Det er greia på at bilen er borte. Plastikken rundt, ja. Den ligger på andre baner borte. Det var bolka noe stygt anlegg da, vet du, så hadde jeg i hvert fall vært sikker på at jeg skulle bruke den som da hadde vært i spill med sånn. Ja. Så jeg har et lite håp med at jeg runder inn et eller annet, så det så går an å få den i stand at, og bruke den hardt. Ja. Hvis ikke så har jeg ikke noe særlig annet valg enn å selge, for den går jo faen med for
Det ligger en ute på finen til 30.000 som har gått 50.000 lenger enn den her og har mindre utstyr. Ja. Det var nesten verdt å selge den, det var bare en stykke penger for den. Ja, det er det jeg tenker jo da, egentlig, men... Så er det en jævla god bil her likevel da. Ja. Så bruker du jo 03-04 på langkjøring da. Ja. Nå smelter det. Å, fy faen! Da hadde dere sagt pang, pang! Å, det kommer Audi 100 og helvete, da. Men quattro en get! Det tøft, det jo. Det funker så bra ut av svetsperre, egentlig. Nå må sperre jævla pent den her. Skulden drud. Hva er det da bærepropper nå da? Bare vekk! Jeg kjører forbi det, sånn, hva faen? Ja, ja. Toppenkjøring på Laurel. Nå, vet du. Spesial! Denne da, bomma litt på ringen. Det beste. Ja, da klarte vi alle fire, holdt på å si. Da ble vi første, for det er førsteplass da. Ja.
Det skal du ta med? Ja, men kjør du. Vær så god. Jeg tør faen ikke tilfellet snurre, for da smelter det noe så jævlig. Han kan man kjøre, han er ikke det. Nei, jeg tør ikke. Fy faen. Stå på gaten her, gjør det min. Nå gjør det gitt. Henning litt bak her da. Der snur den. Nei, jeg jobber klart den det der da. Nei da. Å jo da. Faen, ok, for passere da, idiot. Nei, jeg får ikke svingt. Å nei. Da inner den på ned. Fy faen, 940 ligger. 240 ligger rett og bra med da.
trafikkenhet da. Nei, jeg som bomgir i sted, kanskje? Tror jeg hadde den i andre gir i sted, gitt. Det blir noe mer glattere og glattere her også. Jeg har fortsatt her nå, så har hatt en lik helvedes langsving rundt hele her. Ja. Det var jo fint. Nå må jeg få guts i hjertet. Vi dror ned farten litt her. Nå jeg begynner så svett da, ja, ty faen. Har vi kjent den da? Vi har sett opp på rattet, altså. Ja. Da tar jeg pausa snart nå, da. Da var GoPro-kamera tom for strøm, og klokka var litt over fire, så da har jeg egentlig fått gjort mitt i dag. Det har ikke vært fryktelig mye prating, men det har vært fryktelig mye kjøring, og jeg håper at det er mye bra filming. At det ikke bare er dritt, og at det har vært interessant å sette på, selv om det er bare meg som er ute på å kjøre og sitte på med denne Sierraen jeg satt på med. Det var forresten en Sierra Cosworth som er godkjent med Cosworth-motor, med 450 hester inn. Og ispigg, og det var jævlig rått, så det hadde vært jævlig kult å kunne prøve seg selv med ispigg. Så hvis jeg får tak i jævla billig pigghjul, så kan dere enda prøve det på E39 der. Hvis det er noen som lurer på noe angående av bilen her, så kommenter, så skal jeg svare på det jeg gidder å svare på, eller det jeg kommer til å svare på. Det er ikke alle kommentarene som er like nøye å svare på, men spør du et spørsmål, så får du som regel svar i kommentarfeltet. Hvis du vil følge med på Snapchat når jeg gjør ting og runder ting utenom at jeg filmer, så er Snapchat min Christian Mongo. Instagram heter jeg Christian Goeson. Og så husker du å abonner på kanalen. Så ses vi i neste video. Bye bye!